Velkommen til Kveldsstudio i regi av Open Nordic Tournament. Denne gangen har mesterskaps-TV-en flyttet seg til Finnmarkshallen. Og vi har blant annet fulgt hovedkampen mellom Tyskland og Nederland. Vi kjører selvfølgelig full dekning av samtlige kamper som har vært i begge puljene. Og mesterskaps-TV har vært på en rundtur sammen med Statens vegvesen. Tirsdag 10. juli ble det spilt landslagsfotball i Hammerfest for aller første gang. 350 tilskuere lagde en fin ramme for Island og Sverige som kjemper om avansement fra gruppe A. Når man tenker på at alle de her jentene spilte kamp for akkurat ett døgn siden, må man kunne la seg imponere av innsatsen og fysikken i dagens match. Selv om det ikke ble like underholdende og med like mye trøkk som i gårsdagens oppgjør. La det ikke være noen tvil, Sverige var to hakk bedre enn jentene fra Sagaøya, særlig i andre omgang. Island hadde noen spede forsøk i første omgang. Her jubles det for skåring, men dommeren er ikke i tvil. Offside. Sverige slet med å komme til sjanser i starten av kampen. Island kjempet heroisk i egen boks. Det skjedde lite i første halvdel. Vi hoppet til andre omgang, og en av turneringens beste spillere viser seg frem. Stina Blackstenius får vendt opp og avslutter mesterlig. 1-0 til Sverige. En av kampens mange cornerer, Anna Oskarsson, kommer nesten høyt nok. Motsatt side, og her kunne det lett stå 2-0 etter Amanda Østervalls lobbskudd. Blackstenius på farten igjen, får røff behandling og sjansen avverges. Vi tar med oss kampens fineste vending, utført av Lina Hallin. Oddny Hafsteindottir med Islands eneste sjanse i andre omgang. Sverige vinner høyst fortjent og har 6 poeng av 6 mulige. Var Island en motstander dere på forhånd regnet med å kunne slå? Jeg vil ta alt motstand som tøft motstand, så det er som hvilket motstand som helst. Vi gir gjerne, så kjører vi vårt spill. 1-0 ble resultatet i dag, men man må vel kunne si at dere eide kampen. Det var, Island hadde ikke mange muligheter. Nei, det stemmer vel. Vi hadde vel, det kjennes som vi hadde matchen, men det er klart både hadde sjanser. Men som sagt, vi hadde kunnet sett flere sjanser, men 1-0 ble bra. Ja, for nå så begynner det å lukte finalen der. Jajamän, vi ska till finalen. Jag bara kämpar på. Island-Sverige 0-1 i den kampen alltså. Och Kristine, Sverige har haft två kamper på rad nu som de har vunnit 1-0. Och nog en gång Stina Blackstenius är matchvinner för Sverige. Det är en bra spelare det här. Ja, det är en verkligen bra, viktig spelare för Sverige. Hun er iskald foran mål og en ordentlig matchvinner-type som Sverige kommer til å ha godt bruk for det ut resten av turneringen, tror jeg. Hun presterer stabilt over flere kamper, virker det sånn? Ja, til å være en så ung spiller, altså 16 år, og holde et sånt jevnt godt, eller jevnt god prestasjon i en av to kamper, er egentlig ikke vanlig på når du er så ung. Da er man veldig variabel, og hun imponerer oss veldig. Mm. Klaus, var det her en sjansefattig kamp? 1-0? Tror man at de kampene er litt kjedelige? Hva sier statistikken fra dine analysefolk? Mine analysefolk har sett at Sverige har befestet sin posisjon som gruppeleder, og at det er fortjent. Island hadde en sjanse, og Sverige hadde 6. Og man bør score på cirka en fjerdedel av sjansene sine. Det er normal uttelling. Så 1-0 er et greit resultat. Mm. Kristine, 2 seire til Sverige, 6 poeng. Det ser veldig bra ut for Sverige nå. Det gjør det. De virker utrolig sterke. Og i går slo de Frankrike, som vi hadde tippet som ener i gruppa. Overrasker veldig, egentlig. Og vinner i dag, har en solid seier over Island. Ja. Den andre kampen som ble spilt i gruppe A, den gikk også i Hammerfest på Breidablikk stadion. Og den gikk mellom Finland og Frankrike. Kampen mellom Finland og Frankrike kan beskrives lett med ett ord, enveiskjøring. Etter flere tette kamper i åpningen av mesterskapet fikk vi en maktdemonstrasjon av Frankrike, som var hissig på å revansjere gårsdagens litt uventet nederlag for Sverige. Etter snøye 12 minutter sitter den første i nettmasken bak den finske keeperen. Målskårer er Valérie Gauvin. 14 minutter senere dobles ledelsen. Denne gangen er det Claudia Fabré som avslutter etter flott forarbeid av Sabrina Barbé. 2-0 står seg til pause, men vi aner hva som er i vente i andre omgang.
Finland har ikke en målsjanse i første. Frankrike fortsetter hardkjøret, og de finske jentene blir utspilt gang etter gang. Amandine Blanc sørger for 3-0, og det kan virke som hun er virkelig fornøyd med denne skåringen. Finland er dessverre hjelpesløs frem på banen, og det meste handler om å unngå et gedigent nederlag. Marie-Charlotte Leger viser ingen nåde. Etter drøye timen setter hun inn 4-0. Samme unge dame sniker seg inn i skyggen og setter laget siste for dagen. Overbevisende av Frankrike. Men et trøstemål er på sin plass. Kampens eneste sjanse for Finland og en fin enkeltmannsprestasjon av Emma Nutinen sørger for bokført mål også for det tapende lag. Frankrike 5, Finland 1. I gruppe A er ingenting avgjort etter 2 av 3 runder. 5-1, that's big score. Yes, we are very happy for the score. And we have good play and we are proud. Very proud. And today we want to win to prove the people we have a good game. They were very good today and we were not. But we'll get better. Is it a good possibility to beat Sweden in the last match? Yes, that's absolutely. We can do it if we want to. We just have to have that attitude. Finland Frankrike 1-5. Klaus, det her er turneringens mest målrike kamp så langt. 5-1, viser det et riktig bilde? Er Frankrike så dominerende som tallene viser? Frankrike skaper 17 sjanser mot Finland sin ene sjanse. Det er et veldig tydelig bilde. De som har sett nøyere på kampen, de mener at det er minst 80-20 i possession til Frankrike. Vi har sett og snakket om at Frankrike har en god passningskultur, og det er tydelig at de tar det ut i den kampen her. Bra. Frankrike virker til å være litt på gang. Sverige med 2 seire. Fremdeles spenning i den gruppa der. I den andre gruppa, gruppe B, så spilte Norge og Danmark. En prosess hvor vi jobber med å utvikle lag og enkeltspillere, og vi har hatt fokus på enkelte deler av spillet, blant annet det som går på omstillingsfasen da, fra angrep til forsvar, altså hva gjør vi når vi mister ball? Det har vi hatt fokus på denne samlingen her, og det synes jeg vi har tatt steg på hele veien, og i dag så er vi ekstremt gode på det. Det tar 8 minutter fra kampstart til Danmark er inne på vår banehalvdel, fordi vi står så bra oppi og vinner igjen kula når vi taper den. Høyt press. Vi har brukt disse analysegutta litt da, og fått litt info om at danskene ønsker å sette i gang bakfra og bruke tid og bearbeide bakfra. Så vi visste jo da at hvis vi sto oppi og var aggressive, så var det gode muligheter for å vinne igjen kula. Det føles veldig bra. Det var veldig deilig å vinne. Jeg synes Norge jobber veldig bra og står på helt til siste slutt. Ja, vi har øvd på trening og skal ha høy intensitet og presse høyt, og jeg synes det fungerer bra. De hadde høyt press fra start. Ja, og det er jo, de har jo også sett at vi spillet noget fint fodbold i går mot tyskerne, så de kommer presset høyt. Og det er der ikke særlig mange hold, der kan finne ud af at spille forbi. Jeg synes, vi lykkes okay med det i første omgang, men anden omgang, der presser vi også højt, og så bliver det bare en krig, og der synes jeg, vi var mere farlige. Kom igen, Norge!
Norge-Danmark 1-0, endelig norske poeng. Kristine, din oppsummering av kampen. Ja, jeg synes jo Norge kommer ut i et veldig høyt press og stresser Danmark, som ønsker å spille fotball og spille seg ut bakfra. Danmark legger seg egentlig ganske kompakt defensivt, men det hindrer fortsatt ikke Norge og Synne Jensen, som dribler seg forbi kapteinen til Danmark i midtforsvaret og plasserer den i lengste før pause. I andre omgang så legger Danmark om planen sin og står mye høyere, prøver å presse Norge, men får det ikke helt til. Norge fortsetter å skape de fleste sjansene, og jeg synes egentlig de dominerer kampen hele veien. De siste 5 minutterne så prøver Danmark enda litt mer og flytter opp mange folk, men Norge klarer å stå imot og vinne kampen helt fortjent, synes jeg. Mm. Klaus, ser vi et annerledes norsk lag nå mot Danmark enn det som vi så i går mot Nederland? Vi har jo impulssamlinger hver eneste dag, og i dag hadde vi besøk av Jan Roar Saltvik, som kunne fortelle oss litt om utviklingstankegangen til Norge. Og Norge er veldig opptatt av å utvikle forsvarsspillet sitt nå, og spesielt aggressiviteten. Og her så vi tydelig tegn til forbedring. Vi ser også at det er flere av lagene som prøver seg på et høyt presstaktikk. Så det å være aggressiv og god i den fasen der er viktig, og der ser vi et Norge som tar steg. Mm. Vi har jo, Kristine, gjennom både presentasjonen av det norske laget og kampen i går, så har vi jo blitt litt kjent med en del enkeltspillere. Var det noen i dag som utmerket seg positivt? Ja, jeg synes jo målskåren Synne Jensen er nummer 8 på Norge, som viste seg godt frem i dag, enda bedre i dag enn i går. Og har en stor spiller, er sterk, klarer å holde unna, god teknikk og veldig god foran mål. Også flink til å spille igjennom. Hun har noen forsøk på noen flikker igjennom på kantene. Lykkes ikke bestandig, men du ser at hun har potensialet. Mm. Fortjent norsk seier, det viser også de tallene som vi har fått fra analyseteamet. Den andre kampen som gikk i Norges gruppa, den gikk mellom Tyskland og Nederland. Finnmarkssalen tar imot sin første landslagskamp og nabooppgjøret mellom Tyskland og Nederland. De tyske jentene tar tidlig grep om kampen og fikk kampens første sjanse på corner. Så et volleyforsøk fra den tyske kapteinen Rebecca Knack. Og igjen er Knack frampå. Men ryggsekken blir for tung. De nederlandske jentene ble presset langt tilbake på banen utover i første omgang. Og her er de heldige at ikke Patricia Pape treffer bedre med avslutningen. Men på slutten av omgangen får Nederland sin sjanse. En farlig corner som ender like utenfor. Tyskland starter andre omgang slik som den første, og høyrebacken Christina Hild, som var blant banens beste, setter ballen i tverligger. Nederland viser seg å være giftig på kontringen mot Norge, og fortsetter oppskriften mot Tyskland. De bryter spillet på midtbanen og kjører en helhjertet kontring. Ballen ender til slutt hos Jesse von Leuven, som iskaldt setter ballen i mål, og Nederland leder 1-0. Og de oransje jentene skulle vise seg å være meget effektive foran mål. 2-0 på corner like etter. Men Tyskland lar seg ikke stresse. Rett fra avspark fortsetter de med sitt trygge passningsspill. De kombinerer fint på midtbanen og ut mot kant. Og Ricarda Kisling sitt innlegg blir til slutt ekspedert av Dorte Hoppius. Og de tyske jentene svarer med en lynkjapp redusering. Det tyske maskineriet maler videre, står høyere på banen og kommer til store sjanser. Det gir rom for Nederland sine farlige kontringer. Og her burde Susanne Admiral gjort mer ut av kampens utsidepassning fra Jip van Haaster. For like etter får Dorte Hoppius muligheten på nytt. Ballen får en liten sprett, og Hoppius kliner til med en perfekt volley. Tomålsskåren sender lagene like langt, og det er 2-2. Og se opp for skuddfoten til nevnte Hoppius. Her er det en meget god keeperprestasjon som sørger for at kampen ender 2-2.
Reglene i Open Nordic er slik at vi uavgjort i gruppespillet skal det skyttes straffer for å avgjøre innbyrdes oppgjør om lagene enn er likt. Etter at Nederland har bommet på to straffer og Tyskland bare på én, avgjør Kiesling på tyskernes siste straffe. Dagens hovedkamp har vært spilt her i Finnmarkshallen, og den gikk mellom Tyskland og Nederland. Og som vi så på klippet, så endte den altså 2-2. Sammen med meg i studio så har jeg Tresor Egholm og Jan-Henrik Øydene. Dere er begge to representanter for analyseteamet til Klaus Pettersen. Og Tresor, du fulgte spesielt Tyskland under denne kampen, og kan du si noe om taktikken til Tyskland? Hvordan gikk de ut? Tyskland er tro mot taktikken sin fra forrige kamp mot Danmark og går ut i en 4-2-3-1-formasjon. Satser på godt kombinasjonsspill offensivt, men sto litt høyere i banen og satser på gjenvinning høyt i banen i denne kampen. Syns du de klarte å gjennomføre i forhold til kampplan? Veldig godt. Selv i de periodene der det ikke gikk veldig bra, der Nederland hadde litt initiativ, men tro mot taktikken sin. Jan-Henrik, et annerledes Nederland opplever jeg i forhold til den kampen som vi så når den spilte mot Norge tidligere i uka. Ja, det var et litt annet nederlandsk lag, men de også har tro til spillestil og system. Men de hadde gjort en del endringer fra startelveren fra Norge-kampen til Tyskland. Men det er gjenkjennbart, og det er det i stort sett i nederlandsk fotball. Både på U16, U17, U18, U19. Det er et system de går etter. Ja. En litt tam første omgang av Nederland, synes jeg. Men så gjør de noe bytte, og de får noen mål som også da selvfølgelig preger kampen. Ja, de blir jo hardt presset av Tyskland først og fremst. Tyskland går ut veldig høyt, som gjør at de ikke har så mye passningsspill i første omgangen. De får en del overganger, og det er jo det som skjer på første skåringen. En fin overgang. Men de slet store deler i første omgangen, spesielt stoppeparet, og hadde et relativt svagt oppspillspunkt i hun godeste Laura, nummer 7. Men til pause så byttet de, satt inn kapteinen sin som stopper, som er desidert den beste forsvarsspilleren de har. Fikk inn Vivian, som er nummer 9, som var jo da den store spilleren mot Norge, kom inn på, og da forandret kampbildet seg i starten av andre omgang, og ca. 20 minutter utover der. Ja. Og så får jo Nederland to raske mål, og da tenker man kanskje at kampen er avgjort, men da våkner Tyskland, Tresor. Ja, Tyskland skårer jo på et veldig heldig tidspunkt, gunstig. Rett fra avspark, ni pasninger, innlegg fra Kiesling til Pape, som hedde. Keeper gjør en utrolig god redning. Så er Dorte Hoppius, hun er kjapt frempå og setter den kontrollert i lengst hjørne. Deretter så er Tyskland på hugget, har trua på det. Man kan jo fort tro at når man ligger under med to mål, så mister man trua, men de står på. En av de gode stopperne, Lisa Karl, tar ansvar, går på et kjemperide, passerer 3-4 spillere på veien, stikker gjennom Kiesling igjen, som Hoppius, som banker han i lengste kryss. Og det er jo en fantastisk scoring. Så Hoppius var med å snu matchen til de grader. Kom inn pausen, skår 2 mål, gjør jobben. Ja. Og jeg følte vel helt på slutten der, så virket det nesten som om det skulle bikke Tyskland sin vei og gå. Ja. Ja. Hoppius har jo et fantastisk skudd som har retning mot lengste kryss. Der keeperen til Nederland gjør en ny fantomredning og får fista den ut i corner. De har også et par gode angrep etter et godt kombinasjonsspill, så jeg synes Tyskland er veldig nære i dag. Ja. Jan-Henrik, hvis vi skal trekke fram én spiller på Nederland, hvem vil du si var Nederlands beste? Nei, nå har vi fulgt Nederland i to kamper. Det er klart at mål preger ofte litt sånne avgjørelser, men jeg synes kapteinen til Nederland, som da er midtstopper, er desidert Nederlands beste spiller i dag. Så det. Og på Tyskland, hvis du skal trekke fram noen Tresor? Ja, Lisa Eiberg har vært bunnsolid i midtforsvaret, nummer 5 til Tyskland. Men i dagens kamp så var det Anne-Sofie Flige. Ekstremt god arbeidskapasitet, dekker store områder. Går på å løpe ut på sidene, trekker med seg folk. God i gjenvinningsfasen.
og ekstremt god på å orientere seg og dekke rom. Så gjør han en litt usynlig jobb i store deler av kampen. Så vi som var så heldige og fikk sitte ringside i dag, vi så den enorme jobben som Anne-Sofie la ned i dag. Takk skal dere ha, gutta. Veldig fin jobb og en god jobb som dere på analyseteamet gjør. Det gir en større dybde i, når vi snakker om disse kampene. Klaus, hva har du av gode situasjoner for oss i dag? Ja, da har jeg plukket ut en situasjon som kommer etter ca. 20 minutter. Vi ser her at Nederland sin keeper har fått ball. Tyskerne har flyttet opp mye folk. Vi stopper situasjonen der. Og nå ser vi at Tyskland sin spiss kommer inn fra siden, sperrer valgmulighetene til den nederlandske midtstopperen. Hun kan spille ut dit, eller hun kan prøve å spille gjennom her. Den tyske kanten, som vi ser her, har inntatt en mellomposisjon, som gjør at hun dekker både det rommet her, og kan støte opp hit. Videre så ser vi her ute, så har den tyske spissen nå begynt sin ferd ned hit for å ta ut rom. Vi har også en spiller her som har flyttet opp for å dekke det rommet her. Så tyskerne har da en god beredskap i forhold til sitt høye press. Hvis vi kjører den videre nå, så ser vi hva som skjer. Kanten vinner altså ballen, og vi får en 2-mot-1 situasjon og en mulighet for Tyskland. Har Nederland, har de en annen type press i sin spillestil? Nederland går også ut i 4-2-3-1, og Nederland var ikke så aggressiv som det Tyskland var i starten i presset. Men hvis vi ser på strukturen til Nederland, så er den bra, og da skal vi rulle videoen videre. Nederland sin spiss tar ut nærmeste stopper. Kanten er på vei opp i press her. Den sentrale offensiven mitt har trukket over for å ta ut korridor her. Kanten ligger i en mellomrommerolle her. Kan også være et godt punkt i forhold til kontringet hvis det skulle komme et brudd. Og de to sentrale har en fin avstand mellom seg og har sideforskjøvet godt over. Hvis ballen også skulle bli spilt gjennom korridor her, så det er nært å kunne støtte opp. Og her ser vi da at Tyskland må gi et innkast. Ja. Interessant det du sier, Klaus, altså presse i forhold til det neste trekket, altså gjenvinning og skapende offensivt. Har du et eksempel på, du nevnte at Nederland lå fint posisjonert i forhold til en kontring. Har du et eksempel på det? Ja, vi ser her en kjempebra kontring hos Nederland. Stopper den der. Tyskland har flyttet mye folk opp, og så lukter Nederland ubalanse. Og det som skjer her, det må vi følge godt med på, for det er en helt rå omstilling. Vi ser flere gode bevegelser som kommer her, og det er full spurt, og de vil score mål. Så kjør videoen. Se spesielt på hun som nesten får barn her. Ja. Ja, og det vi ser videre her da, det er jo at det er et kjempestort rom som Tyskland etterlater seg. Og en mer precis ball her, så kunne det vært veldig farlig. Veldig bra illustrert det der, Klaus. Kampen mellom Tyskland og Nederland, den endrer jo karakter opp til flere ganger i andre omgang. Er det noen spesiell type situasjon som du vil si preger kampen? Vi har jo sett på Tyskland, vi har analysert dem godt. Og det er et lag som spiller rask fotball. Ballen går kjapt, de bruker få touch, og de blir dyktige på spillvendingen som vi skal se her nå. Her har de da ball, og så spiller de ballen over. Og se spesielt nå hva midtstopperen gjør som får ballen her. Stopp. Det vi har sett da, det er en 40 meters passning som blir vridd hele veien over hit. Midtstopperen her også er dyktig å ta ut dybde. Og vi ser det store rommet her som bekken får nå. Som betyr at bekken kan avansere oppover og skape overtalssituasjoner og utnytte det rommet som Nederland gir. Så en veldig fin spillvending, fin tempo i den. Og så som vi skal se også nå, så er bekken gjennom Lucisi og går på løp og utfordrer inn i rommet. Og det ender da med en avslutning fra Tyskland. Ja.
Og her legger jeg også merke til at stopper vrir, ikke bare til nærmeste stopper kollega, men at man transporterer den direkte utover, forbi nærmeste, og tjener mye tid rett og slett, og får pusha laget etter fort. Ja, helt klart. Og man har spillet på en sida, og Nederland blir dratt litt over, og så bestemmer seg, nå setter vi fart, og så vrir vi det rundt, og så får vi det store rommet å utnytte det. Ja. Takk skal du ha, Klaus. Og til alle spillere som ser og bruker analyse i, som et verktøy i forhold til å utvikle seg som spillere. Her er masse å lære. Og Klaus og analyseteamet, dere er tilbake med enda flere analyser når vi skal følge de neste kampene utover turneringen. Da har alle lag i begge grupper spilt to kamper hver, og Kristine, hvordan ser tabellsituasjonen ut i gruppe A? I gruppe A så er det Sverige som leder med 6 poeng, har vært suveren så langt. Frankrike kommer seg med 3 poeng, Finland har 3 poeng, og Island har 0. Gruppe B, Klaus, hvordan er status der? I gruppe B så er det veldig jevnt. Nederland har 4 poeng, Norge har 3, Tyskland har 2, og Danmark har 1 poeng. Veldig jevn gruppe, og hva skjer ved poenglikhet? For her er det jo sånn at enerne i hver gruppe skal møtes i finalen. I de kampene som det blir uavgjort, så ser vi noe som er nytt for mange, og det er at man har straffesparkkonkurranse. Og det er rett og slett for å avgjøre hva slag som skal videre og få spillefinale ved poenglikhet i gruppa. Mm. I morgen så er det spillefri for samtlige lag, og den siste kampen i hver gruppe, den spilles på torsdag 12. juli. Null skadde og null drepte i trafikken, det er visjonen til Statens vegvesen og Finnmark fotballkrets. For oss så gikk det helt rundt når vi besøkte dem på sentrum i dag. Da er jeg og han Even klar for å teste ut en av greiene til samarbeidspartnerne til Open Nordic Tournament. Statens vegvesen er samarbeidspart, og sammen med Open Nordic Tournament og Finnmark fotballkrets så har de visjon null skadde, null drepte i trafikken. Vi befinner oss nå inne i en, ja, det er en eldre type Volvo. Rattet fungerer litt dårlig, men vi skal snart gjennomføre en rull helt rundt på taket. Jeg har aldri gjort det her før, men alltid når jeg setter meg inn i en bil, sikkerhetsbeltet på, sjekk at du sitter godt, godt rundt hofta her, sitt tight. Nå føler jeg meg egentlig ganske trygg. Jeg ser bort på han Even, han smiler. Vi gjør oss nå straks klar til en rull. Og hvis dere hører noe hyl i bakgrunnen, så er det helt garantert han Even som er nervøs. Da kjører vi! Oi! Oi! Oi, nå henger jeg i beltet her, og jeg er egentlig glad at jeg la av mobilen. Og det her gjorde vi i en sakte rull. Nå kommer vi over på andre siden. Der er vi helt på taket. Jeg står i taket. Godt at beltene holder meg. Ja, der er vi på tur opp igjen. Og der er vi tilbake i normal posisjon, og det her gjorde vi i helt sakte fart. Jeg fikk beskjed om at denne velten kom til å være i kun 6 km i timen. Jeg er glad, Even, at ikke vi gjorde det her i hverken 60 eller i 90. Det er godt at vi har sikkerhetsbeltene på. Dere har kanskje lagt merke til våres kvinnelige lille ekspertkommentator som vi har med oss på sendingen. Hun er ung, hun er litt uerfaren med TV, men jeg synes likevel ikke Kristine Hagen skal slippe unna en liten tulle-joke med sangtekst som intervju. En gang på 80-tallet så hadde Marius Müller en fantastisk låt med Den du vet. Litt uti der så går strofa går noe sånt som det her. Du spør om jeg har noe å gjøre.
Og hvordan står det til med kjærligheten min? Du sitter hjemme helt alene. Og hvis jeg gidder, kan jeg komme klokka ni. Det vil jeg gjøre, ja. Det er det. Og du spør om jeg har noe til å gjøre. Og hvordan det står til med kjærligheten min. Ja, hvordan? Men du, ja, du sitter hjemme helt alene. Takk. Og hvis jeg gidder, så kan jeg komme klokka ni. Typen din, han er vel på ferie? Herregud. Kanskje du har fått fri i kveld? Kanskje dere har slått opp så du sitter for deg selv? Kanskje. Norsk musikk? Marius Müller? Den du vet? Ja, jeg har hørt opp her, men det tok lang tid for deg. Vi lager en tullegreie hvor vi gjør intervjuet fremført som en sangtekst, og nå har vi akkurat badet. Takk for intervjuet. Det er for å sende. Kristine Kristiansen Hagen, det kunne vært mye verre. Jeg kunne for eksempel tatt den der. Vil du være med meg hjem i natt? Men jeg tok den ikke. I morgen så er det spillefri for samtlige lag i begge puljer. Men vi på Mesterskaps-TV, vi tar ikke fri. I morgen så følger vi lagene opp til Sorgesniva. Og du følger oss på nett på opennordic.com eller på TV Nord.